Hei, og velkommen til en ny serie som jeg skal prøve å dra i gang her på Tvilsomt med Kjomli. Jeg er jo en stor fan av YouTube, jeg ser veldig mye YouTube, og en av tingene jeg ser mye av er såkalte reaction-videoer. Og det er jo folk som, det kan være sånne vocal coaches, altså, hva heter det på norsk? Sangpedagoger, som hører på artister som fremfører sanger live og på videoer, og så kommenterer de det og kommer med innspill og vurderinger. Eller det kan være folk som ser morsomme videoer på internett eller andre ting som de reagerer på og kommer med sine innspill og reaksjoner på. Så jeg har lyst til å gjøre det samme, men jeg vil jo ha en litt mer skeptisk vinkling, for den røde tråden her skal jo egentlig være kritisk tenking. Så jeg tenkte at det å reagere på litt idiotiske videoer på YouTube for eksempel, eller andre steder på internett, kan jo være moro og lærerikt. Så jeg tenkte å starte med en video ifra Åndenes makt, denne TV-serien på TV Norge, der programleder Tom Strømnes med et team oppsøker folk som sier de er blitt besøkt av eller opplevd merkelige ting, mystiske ting, og tror de er besøkt av gjenferd eller spøkelser eller noe sånt. Så oppsettet i programmene er ganske likt. Du får en presentasjon av hva disse personene har opplevd. Der er det jo mye rekonstruksjoner som skal vise hvor skummelt dette her er, og hvor uforklarlig det er. Så kommer Tom Strømnes og er med dem, og vi får høre mer og mer om dette her. I andre deler av programmet så kommer det jo gjerne en eller annen klarsynt, en eller annen som kan føle på energier og kanskje få kontakt med en eller annen død person som er der og skaper trøbbel. Og så til slutt får han gjerne snakke med de folkene som har vært plaget for å høre om ting har blitt bedre, eller om de har fått noen løsning på dette til klarsynte var der, og kanskje rense energier eller jage vekk disse spøkelsene. Men jeg skal se et bitte lite klipp ifra sesongstarten på sesong 9 i 2014. Og grunnen til at jeg har valgt det klippet er fordi TV Norge presenterte dette som det første dokumenterte tilfellet av at noe overnaturlig var fanget på film. Og vi skal se hva det er akkurat nå. Den er tung, og det er en jobb da, å få den her av. Ja. Men er det sånn at dere slumser med å henge den ordentlig på plass noen ganger, eller at det blir... Nei, den har hengt der hele siden vi startet her. Det har det, ja. Ja. Du har aldri hatt den plukket ned. Men så går du og sjekker da opptakene fra overvåkningskamera som sitter der oppe i kroken der. Ja. Hva var det som fikk deg til å begynne å sjekke det da? Måtte vel ha en forklaring, ja. Ja. Så jeg var litt sånn sjelven når jeg skulle sjekke det, hva det egentlig var. Ok, nå skal vi se her hva som skjer. Oh, hei! Det er jo helt tydelig at det er jo noe her inne som er i stand til å forårsake det, da. Altså, dette skjer jo ikke av seg selv. En hylle kan jo ikke løsne på egen hånd, så du må jo få hjelp av et eller annet, tenker jeg, da. Ja, ok, dette er altså den fantastiske hendelsen som er fanget på film. Og det er ganske klassisk, for jeg har sett noen klipp og deler av episoder i Forhåndenes makt. Og programleder Tom Strømnes er veldig, veldig flink til å bygge opp om at ting er mye, mye mer fantastisk enn det de egentlig er. Han er veldig flink til å si at ja, men dette er jo umulig, eller dette kan jo ikke ha skjedd hvis ikke. Altså han trekker slutninger som han ikke har noen grunnlag for å trekke i det hele tatt. Nå så vi jo hva som skjedde her. Det var i CD-hylla. Og for alle som har jobbet i butikker som har den type hylle, jeg har jobbet i sånne butikker, jeg har hatt sommerjobber i butikker med den type CD-hylle som har den festemekanismen. Og den sitter ganske godt hvis du får hekta disse krogene inn i sine spalte, sånn at den henger på. Men la dere merke til hvor utrolig utsatt denne hylla sto. Han står plassert omtrent rett ved kassa, sånn at når folk er betalt og skal gå ut, så er det ganske lett å komme bort i den hylla med for eksempel en bærepose. Og den hylla som ser ut til å tippe over, så går ut til å være omtrent i bæreposehøyde. Så det som skjer med disse hyllene er jo at hvis de blir skumpet borti, hvis du kommer borti den med kneet ditt eller en bærepose, så kan jo denne krogen hekte seg litt ut og bli hengende ganske dårlig. Og da er det gjerne bare et snakk om tid før
Kombinasjonen av friksjon og gravitasjon før eller senere gjør at denne glepper og tipper. I presentasjonen av denne episoden så er det mange artikler der Tom Strømnes snakker om, og han gjør det jo senere i selve episoden, for jeg måtte se gjennom hele, der han snakker om at seder som blir kastet rundt i luftet, eller at hyller beveger seg en meter ut, seder blir kastet en meter ut over gulvet, og at dette er helt umulig. Vel, for det første så blir jo ikke hyller kastet i det hele tatt. Han løsner ikke, så vidt jeg kan se. Det ser ut til at bare en side, en krok løsner, som er det mest naturlige. Sånn at han tipper ned og seder dette ut. Jeg ser ingen dokumentasjon på at selve hyller blir løftet opp og flyttet på noe selvsvis. Den bare tipper fordi han glepper. Og seder han dette ut, og ja, selvfølgelig vil seder han havne kanskje en meter ut på gulvet, fordi de har litt fart når de faller ned. Så dette er altså det beste eksempelet TV Norge og Tom Strømnes har på at de har dokumentert et overnaturlig fenomen. Og så er det så vanvittig banalt. Og der, det ikke, gjennom hele episoden så blir det ikke en gang stillet spørsmål med liksom, kan noen ha dyttet bort igjen? Kan han ha falt ned av seg selv? Neida, de bare ser at han faller. Ergo må det være noe overnaturlig. Denne innehaveren, Anita Rolsen, hun har altså drevet denne bensinstasjonen i nærheten av Arendal i ca. 2,5 år. Hun hadde mye problemer med tekniske utstyr som svikta. Hun hadde problemer med økonomien. Hun hadde en forsikringssak som ikke gikk. Og så mener de at de opplever mye mystiske ting. Jeg skal ikke gjennom alle det nå, jeg skal forholde meg til det klippet. Men det var ganske tydelig når du så episoden at hun var veldig stresset, hadde mye angst rundt driften. Og åpenbart søkte litt spesielle forklaringer for å fortelle eller forklare hvorfor ting gikk ganske dårlig. Og dette programmet ble vel vist første gang i mars 2014. Og hvis en googler litt og ser, så ser en at bare 3-4-5 måneder etter at programmet ble vist, så sluttet Anita på grunn av sykdom. Og litt over et år etterpå så var det en annen fyr som kjøpte opp hele bensinstasjonen. Og han investerte en del penger i tekniske oppgraderinger og så videre av utstyr, og har aldri opplevd noen ting som helst rart som skjer der inne. Og for å vise litt mer hvor absurd disse resonemangene til både Tom Strømnes og for så vidt de ansatte på denne bensinstasjonen er, så la oss se litt på et annet klipp fra samme episode. At denne eiendommelige følelsen av å bli overvåket legger en real demper på trivselen i jobbhverdagen, er én ting. Men etter hvert skal også fenomenene vise seg å bli farlige for helsa. Oi. Scary shit. Har jo tenkt i ettertid, og spesielt etter den CD-hylla er jo datt ned, så har jeg tenkt at den kniven kan jo ikke bare ha dotter av seg selv. Den, noe må fysisk ha flyttet den. Den skal helst ikke treffe. Hverken fingre eller føtter. Nei, det var... Men, du hadde ikke lagt den sånn på kanten her, at den... Nei, jeg lagde den oppå kjølesalaten. Og jeg stod jo og ekspederte noen kunder. Så hadde den lagt kjevt, så ville den ha dottet tidligere. For jeg ekspederte jo noen kunder og ventet til de gikk ut, og så snudde jeg meg rundt igjen, og da... Ok, jeg tror disse folkene her trenger et lite kurs i friksjon og gravitasjon. Jeg tror alle som ser på, jeg tror du som ser på, jeg har opplevd det selv, du har lagt ned noe, og så faller det. Og jeg føler meg egentlig dum som lager disse videoene, for alt dette her er jo... Så selvfølgelig, men det er jo like gøy allikevel, for det er tross alt store seertall og en del som blir overbevist av disse eksemplene. Men dette er jo en rekonstruksjon selvfølgelig, så dette er jo ikke en film av det som egentlig skjedde. Hun sier jo at hun la kniven oppå salaten, som må bety at han er leie relativt utrygt. Salaten er jo ruglet og ujevn, så kniven er nok leie litt skjevt. Og hun sier at hvis han hadde leie dårlig, så ville han ha falt med en gang. Nei, det ville han jo selvfølgelig ikke nødvendigvis. Det kommer jo helt an på vinkelen han lå i, friksjonen og så videre. Han kunne falt på et hvilket som helst tidspunkt ifra umiddelbart, til senere når hun var ferdig å betjene kunden, som han tilfeldigvis gjorde. Så dette er jo virkelig ikke veldig mystisk at noe faller ned ifra en kjøkkenbenk. Men la oss se videre hva de sier. Kom den ned i gulvet, og da tenkte jeg bare, å herre min...
Den var mynta på deg, tenkte du? Ja, jeg følte jo det. Tenker på det når jeg skjer og kutter risbergsalat nå. Ja, du gjør det, ja? Ja, det gjør jeg. Så den kniven var mynta på henne. Og det bekrefter jo det jeg sier om at de føler de er veldig spesielle. De føler at det er noen som er ute etter å ta dem. Ingenting her som er tilfeldig. En kniv kan ikke bare falle ned fra en kjøkkenbenk, selv om det skjer tusenvis av ganger hver eneste dag over hele verden. Men akkurat når det gjelder deg, så må det jo selvfølgelig være noen som er ute etter å skade dem. Så dette går jo på liv og helseløs. Men mener du at han tatt ut på gulvet? Altså? Ut, skått ut på gulvet. Ikke ned. Nei. Ikke rett ned, men og spissen ned. Så den hadde fart når den kom? Ja, det hadde den. Og Tom Strømnes er veldig flink til å legge ord i munnen på det han snakker med, og de er veldig ivrige til å bekrefte det han sier, for det, hvis han går god for et eller annet, så styrker det jo deres historie. Så det er vanskelig for dem å si nei, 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 det var ikke sånn det skjedde. Det var mye mindre dramatisk enn det. De vil jo selvfølgelig at det skal være mest mulig dramatisk. Og i alle Åndenes makt-episoder jeg har sett, hvis det er et eller annet som er falt, så faller det alltid med stor fart, og det faller alltid et stykke udøver. De vil alltid ha det til som at det er en eller annen usynlig kraft som kaster gjenstanden. Realiteten er jo at hvis en kniv ligger på skrå på noen salat og glir ned fra en kjøkkenbenk, så vil han jo ikke falle rett ned. Han vil nødvendigvis ha fart udøver og falle litt ut på gulvet. Dette er veldig elementær fysikk, men det ser ut til å være litt for krevende for disse folkene her til å skjønne at det er sånn verden oppfører seg, og du trenger ikke blande inn overnaturlige krefter for å forklare dette som skjedde. Altså, da begynner det å bli farlig. Ja. Du kan skade deg, rett og slett. Ja. Og han har jo hele tiden tenkt at det er ikke noe skummelt. Det... Nei. Nei. Jo, men da synes jeg det begynner å bli vemmelig og skummelt i aller høyeste grad. Vel, jeg vet ikke hvor skummelt det er at en kniv faller ned. Selvfølgelig hadde hun fått den rett i foten, så hadde det sikkert vært vondt. Selv om jeg tviler på at det hadde penetrert skoen hennes. Men hun synes dette var ubehagelig. Fair enough. Jeg skjønner at hvis du først har begynt å innbilde deg selv og fått bekreftet av hun som driver butikken eller bensinstasjonen at her er det onde krefter på gang, så kan denne formen for massesuggesjon sikkert gjøre at de til slutt tror at de faktisk er utsatt for noe farlig. Og det klinger jo godt i kasser til TV Norge når de kan vinkle det på den måten. Så de menneskene som jobber der, Anita og medhjelperen hennes, gjorde et veldig stort nummer ut av at dette gjenferdet eller hva det var, plaget de og ville ta deg spesifikt. De fikk aldri sette seg ned og slappe av, for da begynte det å banke i taget, eller elektrisk utstyr feilet. Det var veldig selvsentrert, som at dette var noen som hadde en agenda mot deg personlig. Og det resonerer veldig med de psykologiske mekanismene, at hvis du føler at du mangler kontroll, så søker du gjerne økt mestring på andre måter. Det finnes studier som viser det, at folk som føler de mister kontrollen i hverdagen, det kan være på grunn av skilsmisse, stress, økonomi og andre ting som gjør at du føler at ting går dårlig, så begynner hjernen å overkompensere ved å finne orden og mønster og system i andre ting som ofte er helt tilfeldige, som gjerne da kan gjøre at folk blir religiøse, fordi de plutselig føler at for eksempel Gud svarer på bønner. De kan bli konspirasjonsteoretikere, fordi de ser plutselig masse sammenhenger som de ikke så før. Og dette er en ganske kjent psykologisk mekanisme. Jeg føler mye av det samme skjer her med Anita. Det er helt ordinære ting som skjer på denne bensinstasjonen, som ikke er spesielt eller uforklarlig i det hele tatt. Men de søker forklaringer og ser alltid et system, fordi det gir dem en følelse av orden og mening i det som egentlig er en vanskelig hverdag, med dårlig økonomi og sykdom, som gjorde at hun egentlig ikke holdt ut så mange måneder etter dette programmet ble vist. Så det var en liten reaksjon på TV Norges beste dokumentasjon på et overnaturlig fenomen, som altså har gjort Tom Strømnes fryktelig redd, og etter hvert fått han til å begynne å tro på det overnaturlige, at det må være noe mer her. Men Tom Strømnes er jo fullstendig ukritisk. I hver eneste episode han er med, så er det de mest banale ting som skjer, og han søker ingen naturlige forklaringer. Han bare hopper rett til at det må være noe overnaturlig, fordi det er jo det han får betalt for i denne jobben sin. Han er betalt for å skape en idé om at det finnes noe mystisk, det er mer mellom himmel og jord, som appellerer til den type seere som synes disse programmene er spennende. Så han gjør vel bare jobben sin, men det er jo ikke spesielt overbevisende som dokumentasjon på at de egentlig har noen ting å fare med i programmet, eller at det er noe overnaturlig som har blitt dokumentert eller demonstrert i disse programmene. Så hvis du
har forslag til andre klipp, andre mystiske klipp eller dumme klipp, eller noe som trenger et sånn kritisk øye, så må du gjerne tipse meg i kommentarfeltet under. Husk å klikke på denne bjelleknappen så du får varslinger når jeg legger ut neste video. Og abonner på kanalen så du får med deg alt som skjer fremover, for jeg har lyst til å lage mange sånne små, korte reaksjonsvideoer på ting som krever et lite skeptisk blikk. Så takk for at du så på, og så er jeg snart tilbake igjen.